un progetto del No. Hellre ha med deg.
like it from you. Nej, tack. Jag har rätt på det jag ska se. Varför fryser jag? Är det nervux? Ingen drink, tack. Alla mest när jag spyr och problem med din på jobb. Jag hatar att dans med chefen till jul. Jag är farlig vad naven tror. Du ser att jag är allt för sky. Jag tränger något mer än livet här. Det gör mig ju galt. Nej, tack. Låt mig snacka. Du ska få ditt chans till att säga är ett barn. Du må få klarhet i ting. Du rör mig ikke, du våger ikke. Det ingen spøk. Så trekk av deg, fire. Ikke stikk av. Det ingen hjelp i det. Kom nå. Vi må da vel ha tid til å snakke. Mor, jeg har så mangt å si deg. Jeg og Joe har hatt et oppgjør. Dette det siste brevet som stemplet i New York. Jeg har møtt en filmproducer. Ikke le, han heter Sheldon. Han en sånn som alle kaller svigermødres drøm. Han drar til California, og han vil at jeg skal bli med. Takk for at du skrev. Jeg blir så glad når jeg får brev. Og bildene fra gata jo helt fenomenale. Tenk deg, Sheldons mamma liker også Elvis Presley. Mor, jeg slett ikke deppa. Og så snart jeg i orden, så vil jeg at du tar med far og kommer til LA. Jeg må nok kjøpe solkrem, så nå stikker jeg til Macy's. Jeg skriver snart igjen når jeg har fått et sted å bo. Van Gogh.
alle byr på lur. Et liv i sus og dus for både mann og mus. Sjølskryt og fylte garasje, sladre spalter i fleng. Men hvis du et nød, blir svaren aldri full. Vi ringer straks om. Thank you.
er et par. For ingen skal si meg hvordan jeg skal elske. Til alle som tysker har jeg bare en ting å si. La meg bli. Thank you.
har sånn kontakt med min sommer. La meg snakke i en sal av meg. Men hva nå med deg? Du jo så grei. Du har jo en mann du elsker. Og en elsker Elma. Jeg snakker om meg igjen og om meg. Et soverom rommer mye. Ich
sånn her.